piklete ting. Jeg venter vitt der. Jeg får det hoksa litt under. Anstikter som skål i landet og som er gauteknar og i middelen til kristne. Toltar og ikke avtaler. Det er ikke avtaler. Og så finnes det en maver som avtaler der grefflige og herlige. Og bare kalldømme lort og kallar det at det er just hva det er. Og så er det til oss til å få så ilt av det som han sier det så grefflige. Og så er han som tog seg så ræveligur og syndabukker. Men til slutt ikke alle tar syndabukkene som han ikke sier. Jeg sier akkurat som at det er syndabukkene, det som han ikke sier. De som tåler det, og tia for friskilt, og ikke standa det imot det, ikke avtale det. De er syndabukkar munn i ødlom føren. Jeg suttje i kongabøkene, jeg akkurat vært jokken kongabøkene, og ferdig jokken kronikabøkene, at en gau konger, han rutta i lorst ut. Stod imot det, han rutta i opp. Han var gauer. Han gjør det ikke etter gjerningen til honom. Men etter gjerningen Davids feiersons. Så kom han ringe konger, og han var ringer til årsak av hva han gjør det. Til han akta ikke Guds på. Så var han ringe konger. Tar gav og tar rutta opp, du tar øtta av god, vi at vira og akta hans er år. Så var det gav konger. Så at det blei humanistisk og smålande djekaskortan som man kan si nekka, som til halda det være plettfruer, tar slett ikke plettfruer. Tar køsta skittner. Og øyna seg grunden til at han ikke sier, til at tar velja varvøyda sånne egnu æro mittel manna. Tar søtja manna æro. Ikke ærena så gode. Jeg føler det komplett av meg å kalla ting for nekka satans lort. Helvetes forbanna satans lort. Ta det til. Helvetes forbanna satans lort. Ja, så må ting det. Hoksa der til. Ta det vurst til, og ta det verer talt, og ånden ser det, så det på plass å kalla det til. Trygg du løy. Det ikke for lengt ute. Var det skilt fra dem og kristne, og ta var her og videre her, så var det alt leie. Men ta det skal spenne sammen og blandast, du ser ikke mona og kvæt. Da så det ikke for gale at simpelthen tenke å svør fram og choppa det her og sier, kalla hatt at dette og sier, kom hit over her. Akkurat som Moses gjør det, han setter en strik, og han som herrens søye kom her, og hinner her ivre. Det som ikke ville fylke herren, og vært tid her ivre. Og hva hendte? Herren lett hjørene åpnast, og hun gløpte. Ta imot det for livande ned til helvetes. Det var en profetisk mynd om det som kommer å hente. Jeg spør hver det herrens søye, skilte fra lorstenen, rønsade og gakk, røyner og bøyner, smela ved. Og som jeg har sagt, jeg kallar et satans helvetes forbanna lort fire, hadde nekka satans helvetes forbanna lort, det ikke for gale. Ta det vurst det. Kunde det diskuteras om det var det, så kunde det være gale sagt så. Men ta det til, og folk ikke ser det, og tåler det, og ta være talt, og enn ta tid inn i hus, som kallar seg for Guds hus. Så sier bare akkurat som
kalla det som det og så kunne de bare takka det kun auto. Og som sagt, jeg kalla det og tenk for det og kalla det, sier hver det kommer fra, og hvor øyda, helvetes, til vi helvete gjerra. Satans, til Satan som øyda. Forbanna, til vust forbanna. Lorst, ja, det det øysene. Jeg har bare sagt det, jeg kalla det ting for det og til at de ikke tåler høyre det, hva det til at de elsker det. Og til tåler heldur tar løyerne, såkalt av godsmenn som det var. Til tåler heldur tar som omkant til at alle nekka som helst. Ja, du rønner det kan halsen, det færre bæla, det kan ut, det kan få inn klæger, spraya det kan sette det kan her, og spela clown. Ikke imponerer av det kan nekka som helst. Jeg synes ikke tvert og jøgn det kan stinkande satans hikk. Det det, just vel. Hvor løyer, eller hvor hyre. Løyer falt ikke rett an ved. Han som signalerer til for sin møynighet og for ødelen førja falt ikke at han ikke vil møte av som anstigdom, rævelig tenkom. Han kan det kolddømme til han kan det tale rett og han kan si sannløyken om det, han kan det lete Guds ord opp om det. Og nek fylgje honom, og vi har fylgje honom sleppa halda til at alt i ordan, du til han kan det vaske av dem. Det fylgje sånn løyere, han taler Guds ord som så, han heldur året fram, og han løyer her, og det fylgje honom, og han vet vel av det fylgje honom, og hva det halda. Og han så hampelig og til synlatande plett fruer, men han fører falskje ut i rævligaste sinn som hoksans kan, og åpnar møgnjøtene for i anstigton og blandar alt sammen i en ellebita. Han slukur en gaur hyre? Ja, men han høgt virdu i samfunnet og ditten og datten. Høgt oppe. Altså, du varst umiddelen til tryggvande han han lytter opp og vel domtur, så halder det til, når man til tegn om til at det alt i ordanvinnen. Det er alltid tryggvande dame han. Men hva hvis jo alltid tryggvande blind? Hva hvis vi lever i en tøy her som til eikjennande at det frafallstøyer til flest og suttje åndje? Og hvis ni at de tryggvande? Hvordan så en slukur i mån til øyn som kommer grefflige fram og kanskje brukar sjokkmetoder og kalla tingene akkurat som det og kanskje slett ikke poleraver, men ravur, nekka som Elia, nekka som Johannes Døyparen, nekka som Peter, nekka som Paulus, nekka som Jesus sjálfur hugsa der til. I Matteus 23 og ærastanne. Rattelige ravur, rattelige poleravur. Og sier tingene akkurat som det var. Og miste fullt av ettfylgjæren til han gjør det da. Og til han han sjoi. Sanne profeten han som taler sannløygan. Sanne profeten det er ikke dømt av hvordan akkurat han taler i. Men til høvesaklig at han veien han løyte. Og hver det for hen, ikke hver det for hen, men hver det fører, hver det løyer. Løyer det ut i synd og avhumsko og vittløying og lign, og bort fra salagene, så vil enden helvete.
Men jag kallar Satans ansikt för Satans ansikt. Och det som vust är förbannat till att förbannar det som fylja dig. Och kallar det bara förbanna. Ja, det så det. Och låt det så kallas det. Rävligt, ja? Helt otroligt. Alltså längt för att bo i allt. Du längt för att bo i allt du kan du hörst. Längt för att bo i allt du kan du hörst. Men hade det. Hade det. Herrans år vana hyrar. Tja Jesaja 6 fra vers 20. Hans vaktarmenn blinder. Vaktarmenn. Det tar som halda vakt iver omkring øren. Og vaktarmenn det tar som var åtta for falskjennom. Falskje blinder sier, ta vita vid. Falskje hoksar ikke. Falskje gonger akkurat som sier, ta fylgje bara fylgjennom. Her som alt færre, her færre vid. For friskilt, vi vil ikke skjere okkur på seg ord. Vi vil ganga som løy som alt hine ganga. Hatt falskje. Men vaktarmennir tar øyar at råpa var skau, tar vandar av det. Hans vaktarmenn blinder, tar allir avvitande. Vaktarmennir er ikke være avvitande, tar være suttjande. Til det som du heldur vakt fire, til å være suttja, og råpa var skau. Tar allir avvitande, tar allir malleiser hundar. Ja, men hva sier han hundar her? Jo, en hundur hever ta instinktet at han vil velja sitt territorium og sin øyere og hans herre hus. Kjemur onkur fremmundur så gøyr han, og det velmøynande. Det han vil gjøre varst ved at nu vantar av fer. Det vil si at således skal han gå vakta med å være. Du godje. Og du varst i godje. Tar allir malleiser hundar, tar vana hyraner altså, tar du ikke godja. En hundur som ikke dora godja, til en vanlig hundur. En hundur hever nesten ikke annet enn a godja. Han gneier bøyn og gøyr, og svevur, og kukkar. Sovande, liggjande nirre, elskande at dura. Altså, ser vana hyraner, tar sova, ligga nirre og elskar dura. Tar slappa bare av, fylgja slett ikke vi, tar leser ikke skjønna bøybel, tog sutja der ikke. Jeg leser der bøybelen, ikke Dale Victor, så sutja der ikke likevel. Jeg vil ikke finne styrkjene som jeg har i det, han hei ikke øymer før han begynner å lese King James. Og du har sutja alt det til vi vrøy slett ikke sint hvis du har en rett hos grunn for deg. Vrøy bare sint hvis du ikke har rett hos grunn, og det har vi jo. Ja, tar gratis hundar. Nu brukar han hundar, men på en annan måte. Gratis hundar. Tar gratis hundar som kunne aldri hava noe mykje. Så det som tar rikva til sin sjåls. Kunne aldri hava noe mykje, og tar hirar, legg meg til hirar stender her, tar hirar som du ikke skilja. Man hyrer må skilja. Men ta i tøyner torfører, så lukka hyraner, vanehyraner, som de eier, tar letja seg bare sova. Og tar vil ikke godja, tar vil ikke sija fra. Tøy det kostar. Det kostar. Jeg snakka vi en mann i telefonen i Gjørskvalde, og en brauer. Jeg har ikke tås av en 3 år, loksåret. Han sier, jeg lurer etter ødelen til å legge ut. Jeg sier, hæ? Stadig vekk? Ja. Og så nevnte jeg noen 2-3 at han nødgjast innsløvnen og prekva til at han hørst deg. Det var den øyneste føren som tårer sier sannløyken, sier han. Og jeg har ikke sagt vi han før, jeg helt greffelig, jeg kan skal færre for lengt ut høy, men jeg må. Ja.
Nei, du den einaste som sier ting som må sigast. Og jeg vet at tid som lust etter mer sier tingene, de får ikke skje av mer. De vil vaska av mer. Og til vite at jeg innast inni at sånn som vi tås om onker greffelig ting og en innslag, så tås jeg ikke til dagligt. Hadde jeg ikke mot vanlige tåsingalle. Jeg vil over ikke spyr øynkvann som kjenner meg. Og jeg mener ikke til at tås oss til dagligt. Men ta i det jo dævlar og ytler andar som snøyja seg inn i middelen Guds folk, så spær jeg ikke. Så spær jeg ikke de greffligaste årene som finnast. Jeg reserverer deg til det akkurat her, og da jeg har brukt deg til akkurat det, så var det rett brukt. Skulle disse årene kunne brukes til neka og i verene, så skulle det brukes just her, og jeg bruker det til neka annet. Jeg stand ikke av forstoven og tåser vi en mann, bare sånn her, som jeg tåser vi om dagsdaglige ting og sier helvetes eller forbanna eller noe som helst. Ikke øyna for. Ikke øyna for. Du ikke skilja, ja. Tar atler hitja til sin egna ve. Tar hitja til, anse etter passe på, røtja, sin egna ve. Sin egna løy, sin egna tankar, sin egna velgånd, sin egna støv, kunne man sagt. Men det stender altså sin egna ve. Så spesifiserer han det. Kvør og øyn for vinningsøyn. Det akkurat det her. Sommer av som var her noen og brei profeter, du tar i vera lønter av staten noen, til så prestapatch, hadde prestapatch i tjattekon. Men alle hinner som pastorer, som ikke må trakka falsk av tattner, og falsk avvidande, falsk 70% versligt, det løydesen til vaske av Guds åre, tess meningar og hoksaner 70% lykka som kringvarpe serverer for deg. Jeg vet det. Og jeg tar seg at vi tryggvande menn og tar seg at det samme tar øtast iver flertallet av de kristne i fargen i det. Hvordan negv tar meningar det bare lykka som meningarna og i heimen. Sjalt eldre menn. Sjalt menn som var født i 1940. Og som for 20-30 år så gjerne slett ikke hoksa av det som det gjør i det. Tar det glittne vi, og tar tåsa som flertallet tåsar i det. Tar her en forretning, tar her kuntar. Men tar det så med mennene. Og tar kunne godt sitta som eldster og formen. Nastformen. Og i en Guds huset, du vet. Akkurat som ikke. Og tar jeg aldri hørt et øvåt år ut og tar av munnen og i møte, ditteligen og i møte i anstignene og landen. Det du aldri hørt. Det vana hyrar. Jeg stod ikke med en fot inn i slukt hus. Jeg råkte ikke slukt hus som Guds hus. Hette Guds hus. Gud skal bygge her, eller bor han omgastande. Og det samme kjatt her, bor han ikke i hesten her, like om den her kjatt her, så kan det gjøre det samme bygge god i et hus. Det bygger en skam. Hvis det ikke er sannløkans hus. Samkomman skal øytas for å være stølpi og grunnvødler sannløkans. Det er ikke tog at videre grunnvødler sannløkans sjálve, men det er tog at vi i heimen, vi ljøs og salt, og vi de som bærer sannløkans år fram, til øyre bygg vi okkom vi boa til, og hvis vi ikke boa det,
Hvor skal så? Så stekker alt opp. Tog vi grundvedler og stalpe. Her er noe lite så det år okken i hendur. Vi er for mer. Hver og ein fyrir vinningssøyn, fra søynen heras hotne, fra søynen heras hotne, fra søynen borg, fra søynen større borg, søynen firma, og søynen skjønarvinkle, tar kongar alle samler. Men gradir hundar, blinter, malleiser hundar, dosja godja, blinter, avvitande og alt det her. Til hyran tjadekon. Tar som du elskar. Tar du aldri sagt nekka helvites, nekka som helst. Aldri. Så stendur vi her, kommet hit, sier Tøyr. Jeg vil hanta voin. Det skulle nok gjøre øysene. Tøyr skulle nok bjava det kun. Heim til søyn fyrla søytene. Og så det der ratta fölkje, så knapplega så stendur en voinflaska på borren. At det viser jeg. Jeg har så mynter av her som bare kjeltefolk var samla. Kjeltefolk, folk og kjelten i skalabotne. Og hesten, og voinflaskene stod av borren. Og folk som man skulle tro ikke drukko, nei. Og de drukko sjálv, og at linjen skulle lære seg å drekka øysene. Kommet hit, sier Tøyr, jeg vil hanta voin, og vi vilja fylla okkur med sterskund drittje, og i morgen skal være som hesen dæveren, og nekv meira rujtjelir. Ja, fylgje okkun, lustig etter okkun, være parter av okkun, vi skulle fortelle dere til at Gud vil velsigna dere, og fylgje etter okkun, så vil Gud bare velsigna dere mer, til å være rujkar i neste år. Rujkar i neste år enn i år, det kommer bare genga bedre, men at jeg taler sint, og spola avhomske av dere, og alt det, det var noe til, det gjør vi slett ikke. Og så florerer det i avhomske og sint. Og alt her skal ligge gavtikke da. Alt her skal ligge gavtikke da. Ongen har noe med i sin hjärsta. Hver at med Herren sier til Ezekiel, han skulle døme Jerusalem, at han sendte ønklar ut å sette merke av enden av tøymen falkene, som soffa og hadde trea iver synd Josefs, til tja Israel. Synd og anstig Josefs. Så at ta god kom å døme stegen, så var det tar som hadde hans merke av seg, de skulle bli spart. De som soffa og hadde trea iver frafattelig og syndene. Det var de som Herren hei hona i. Ja. Halleluja. Og det vil jeg være. Jeg vil være en slukker. Og jeg rai til det samme. Fylg ikke tunne blind og hyron. Lort ikke etter mun. Vi er ikke løytre av dem, til å ta blind og løy blindan. Så får jeg bajer i grøvene, som vurst helvete. Ikke så vel. På Jesu navn. Paulus taler i fire konge og fullt tro av landsens, Sergius og Paulus og i Gjerningen Apostlene 13, fra vers 6, som var ikke fullt tro av landsens, Sergius Paulus, en skilamanne, som kattlet av Barnabas og Saul, og trodde at høyre Guds ord, Saul til Paulus. Han fikk navnet Paulus at han. Men ganda kattleren Elimas, til såløs navn hans av vitoging, stau og imøte tøymon. Paulus taler Guds ord for fullt tro av landsens. Haksta manni her,
Her fullt av folk av Iva. Her en ganda kallar som underhelder, ikke bare landstjøren, men alle hans folk, hans tingfolk. En ganda kallar. Stau I møte tøymon, røynandi a snigva bort ur landstjøren fra trunne, altså et satansbad. Røynandi a snigva landstjøren fra trunne. Pura grått et satansbad. Hva sier Paulus her? Krossar han bøynene blod benchen. Nå, hva sier Paulus? Saulus, som òsne kallar Paulus, fyltur vi halka andanon, ta sette sunn ei og han, og seie, og fotlur av allare snifundne, og av allare augjer, tutt djevulsins badn. Paulus kallar en mann fyrir tutt djevulsins badn. Vær han til? Ja, ta vær han. Og ta sier Paulus. Så mykje kan jeg sutja, og så mykje kan jeg òsne sia. Kjenner Guds baden fra en satans apparate. Tun futjindi av allari euratvise, sagt du, futjindi av allari euratvise. Hanna Jensen en futjindi av allari euratvise. Hon et djevelsins baden. Ruth Van Goysne. Anne Jesem Etterbell òsne. Jakob Frøriksson òsne. Futjindi av allari euratvise. Fulla allar snifunne og allari eugjer. Djevelsins bødn. Vilt du ikke djevast at avskjepla røttu veier herrans, til det som satans tænare gjerra, til avskjepla røttu veier herrans. Og nu, så I hånd herrans pjat her, og du skal være blindur. Og I suttjande solena og et skoj. Og alt for eit felt av han eit tam og eit myrskur, og han fyrir omkring, søkjande omkran a loja seg ved håndene. Blindur. Takk og lov, Herren gjør han blindan. Peter, og I gjerningen apostlene 8, fra vers 9, heter Samario. Men her var en av som mævor kallar Simon, som framan undan og til samme stedet brukte gant og for heksaie, falski av Samario. Eivor Polstøtter, setande fram at sjálfur han var en for mykjel, tuir, gandakallar, enek òsne. Etter hverjum til öll gav og gater, öll lust etter døy, for ganda jeg av døy. Fra det minsta til den størsta, sigande, hese mævor hin mikla kraftgods, og det blandet av I godstrunnen, det køret inn I kyrkjena. Han fyr inn I dømkyrkjena, og Eivor påstått inn I gøtekyrkjo. Blandet det samme vid godstrunnen, kja sær. Der tar blind og høytningar det jo. Og etter honom tei öll gav og fær. Av tog at I lenga tog hei han forheksa tei vid ganton. Det gav og fær. Kvoi, det var langt forheksa av hon vid ganton. Og kalla, og helt det var godt, helt det var av gode. Eivor Polstøtter ikke av gode. Hon av Satan. Men ta I dei tro og Filippose, prætikande tingene vi vujande kongadømme Guds, og navnet Jesu Krist, var det døpte, begge menn og kvinner. Og disse kvinner her ikke bøten. Hvor var det bare menn og kvinner døpt? Hvor ikke bøten? Til jeg badnadøper et katolsk påfund. Ja, kanskje er en katolsk tøy, men til et religiøst, man gjør det til at man langt for å gjøre det til et sakramente. Og her var bare menn og kvinner døpt. Til at det var troardøper. Det var mennesker som var blitt frelst. Til døper.
Ta troe Simon sjálvur øysene, og ta han var døptur, helt han afram vi Filippuse, og undreist, skåande kraftaversen og tegnen som var gjørt. Han undreist av etter, ta han sa kraftaversen og tegnen som var gjørt. Nå, ta i apostlaner som var i Jerusalem, hørte at Samaria hei tidsi vi året Guds, sendte tar til tåra Petur og Johannes. Kvarger, ta i tar var komner oman, bau fyrir taimon, at de måtte møtteka halkandan, kvargen taimon, taimon som hadde hørst året Guds i Samaria og hadde tidsi vi trygg. Tog som enn var han fattelen og på ongan av taimon, øynans at de var døpt i navn i Herrans Jesu. Han var ikke fattelen av teg og i ivefluande mat. Ta du teker vi trygg, ta vi det innsiklar vi halka andan og hjertanen. Men hette er preg om til at det er nekka møyr. Og det er det. Det skal jeg være vittne om. Ta lødd og tørsunar hendur av teg og teg møttøg og halka andan. Det vil sija og i ivefluande mat. Hette er Johannes 4:14 imot til Johannes 6:39. Johannes 4:14 det er ein kjelte av livande vatten som vetter opp til av liv til frelsan. Johannes 6:39 det er eier av livande vattnet. Det han som tror av han, og hetta taler han om andan som tar som tro han skulle møtteka. Det er nekka møyr, ein kjelte imot til eier. Da måste då sutja til kvarsutt. Kom nu inn i egnar i Jesu navn, til Babsa Nissa. Og det møttøk og halka andan. Og ta i Simon sa at jøkken avlegging av hånden til apostelen var aldri anden given, bei han ta en pening. Han ville kjeipa etter. Tog at det var så sensationellt. Det var sensasjon. Det var even naturligt. Og han var så gripen av det even naturligt at han var gandakatler. Han ville bare bruka det her. Men Petur sier vi han, peningur tøyn glætist vit her. Thy money perish with thee. Hva stender i Johannes 3:16? For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Perish til a glætast. Peningur tøyn glætist vit her. Yngste Petur så at Simon skulle glætast, og i til støv han nu var i. Så var han en satansbaten, så får han glætast. Og så pengene så der, tar kanst du behalta, at du har kjeipa Guds kraft, for pengene her, så kanst du færa vidt under pengen til helvedes. Det er egentlig det som han sier vi han. Fær til helvedes vi som pengen. Peningur tøyn glætast vitt her. Færre peningur tøyn til helvedes vitt her. Det er det som han sier. Hvor sier han det? Hvor sier han det så kraftig som at det er? Jo, vi leser videre. Tøy at du hever hverste parst etla lot og Jesu søk. Angan parst etla lot og Jesu søk. Tøy at ditt hjärsta er ikke rett og i eggsjøn Guds. Hans hjärsta var fullkomlig korrupt. Tid som vilja selja Guds kraft. Tid er skiltir og i det som er kallet enskun simoni, eller hva det var uttala. Det er samme sinn som Simon Gandakat og gjør det. Det er å drive handel ur Guds kraft. Selja grøying. Send meg $1000, og vi skal sende deg så litt til oljekrukken her, og ta du køyren av det, så skal du bli grødder. Så sånn selja der, og det rikker ikke. Det er eneste som hendte til at falskene ble fatakere, og til at falske ble rykkere. Slutjer har vi ikke Guds kraft av sånn. Men det er mest ikke det at Guds kraft ikke finnes. Så vist som hele anden er gjør enn, og så vist som hans Guds år er enn gjør, og så vist som vi er her, som er Guds ampo, så finnes Guds kraft å gjøre. Halleluja.
Og Jesus sier hese teksten skulle fylke dem som tryggva. De skulle legge hendene av sjuk, og de skulle komme fyrir seg. Det er Hellig Andas kraft som virkar grøying i jøkken okkon, lukka så vel som apostlene, lukka så vel av samme hatt som i jøkken Jesus. Apostlene gjør det som teksten som Jesus. Kvoi? Det er at andi han ser at bo i utdanning. Han brukte det. Det var ikke tar som gjør det, det var god som vi hånden Paulus har virka i kraftaverk. Serstøk, god virka i serstøk kraftaverk vi hånden Paulus har, stender i apostlar som nødjan, det kunne vi lese at han av. God vi hånden Paulus har, så var det god som gjør det da. Kvoi, for jeg dørmeta sitt navn, for jeg stedfesta gledbåskapen. Les Markus 16:20. Hva sier Paulus videre? Petter, tog jeg til hjertet ikke rett i eksjon gods, ja. Vend om, tessvekkene. Han vil vende om. Han kunne vende om, men så som han sa støv var nå, så får han til helvetes og tar pengene han har i hånden for til helvetes vinen. Og vil han ikke vende om, så måtte han så bare fære til helvetes. Men han måtte vende om, og det er det som Petter sier igjen. Vend om tessvegna fra hese vanskotøyne og be god og møvelige hoksan hjersta tøyns må være fyrirgivent her, møvelige. Ja, vi sier han hei beiver sånn engrande irene fotlun omvendun hjersta, så er det hent. Men hei bare beiver bare på malfa og i hyklarskapet, så er det ikke hent. Det er vi hjersta gjerra. Ja. Tui at jeg varnest at du erst ui gadle borskløygans og ui fjøtre misgjerrarinnar. Blind og klapparne tror jeg du sagt at Petur var ui gadle borskløygans og ui fjøtre misgjerrarinnar til han ble ytlur. Han sier okkur rævelitt. Borskur. Petur måtte vende om. Det hadde de sagt. Og en blindur pinsi i Vestmanna sier øynefri vi med, at Jesus tar en rutta i tempelet og i Johannes 2 tar hverandre kjøtten. Han synda i. Han gjør det ikke andan til han var ytlur. Fullstendig blindur. Når Jesus var så nekk i andan ta som han kunne være, tan dimensjonen av andan som virka i øynene til var anti-øtta herrans, som de slett ikke kjenner. Anti-øtta herrans. Hva stendet pointet nå? Det gikk opp for lærersvånden at skrivas til at vannlet i hustunds hever ete meg opp. Vannlet til høylaver olvare. Anti-øtte herrans. Hei ete han opp til det som drøyvan. Til å rådda sint og hom skulle ut. Det Guds hus skulle være rønt. Annars var det ikke Guds hus. Og Jesus søytni i Matteus 23, da han flønge fariserene av, da sier han om hus tykkere skal etterletas til kun øye. Da kallar han tempelet for hus tykkere. Kvoi? Det er god ivergav tempelet. Point stått at han da Jesus var der av krossen. Forhenges gratnei og Josefus mener han skriver om ting som hendte i tempelen merkelig ting. Her var så kaldt, her var så dett, og det var noen hår som ikke var opp, og alt mulig så snedut. Det er godt å ha ivergivet tempelet. Hver var god flottor. Inn i likamni av tømmen 120 som boi av etter Hellig Andan oppi av lovstovene og i gjerningen av Apostlene 2. Her boi god ta. Og i Øttel Nutja Testamentet leser du ikke om nekka kyrkju. Nekka vukt halga hus som god skulle bygge i. De møttest i heimehusen. Vi møttest i en heimehus, eller tvøymon, angti her, angti i en øron. Og huset vi møttest i, til ikke halga. Men huset som tar velja Guds huset til likamne tjåkon. Halleluja.
Ta sværa i Simon og sier, «Bie tid til Herrans fyre mer, at åndsja av hesten tingunnen som tid av at tala komme og på meg.» Det stender åndsja om at tar bau fyren. Og tar hadde vittne og prætika år Herrans, vende atter til Jerusalem. Stender åndsja om at tar bau fyren. Matteus 23 i Jesu navn. Og kattle ongan mann tykkara fægir oppi a gjør, til at øyne fægir tykkara som i himne. Kattle ongan mann tykkara fægir. Og har ikke prest, eller katolskan prest, eller nekka som helst. Det øyne fægir til okra fægir som i himne. Og heldur veri til kattleir morstarar, til at øyne morstarar tykkara enn ta Kristus. Men han som største tykkara mittlun skal være tænare tykkara. Og hver som helst du skal oppheve seg sjálvan skal være lakkavur, og han nu skal eimutja seg sjálvan skal være opphevjavur. Men voi tykkon skriftlarden og farsearen, hiklarden, til tid lete atur kongadom i himmens umøte månen, til at tid først genge inn sjálver, og heldur loiva til tøymon som færande inn, færre inn. Der gengur sin sjálver tar nokt av øren, tar løtt og fælt for øren som vil til færre inn, færre inn. Du tar var starr blinder. Til kyrkjestorien som nokta kyrkjefalsen affære av møte og dvorst, og dreia sundagsskole arbeid inn i Glivra kyrkjo fra misjonshusene, og det ble alt ståndett. Satans bjølgur. Meinar svarta lui. Voi tekun skriftlærden farsearon, hiklaron. Til at hit øy etta husen til åndsjon, og av kvamsvois halda lenga bøen, tog skulle tid få tess større heldøming. Av kvamsvois halda lenga bøen, kvamsvois. Det vi angon alvara, meina det ikke, det er bare sjå. Halda lenga bøen. Er det ikke ekta, så er det ikke ekta, så er det sjå. Så er det sånn klauner. Vi kvidum kreia og sojun svartum frakka. Og presta prekve. Det var til helvete vi ætlen lorten hvis det omvendur meinar svarta lui. Og det er slett ikke. Vaitekun skriftlærden farsearon hiklaron. Til at ferast skjegv og land fyrir å gjera en trosskifting, og ta han gjørdur, gjera tid han til tvøyfalt meiri helvetes batne enn tid sjálfur. Så Jesus blandar ikke år. Han kører ikke sukker om han over alt, og stender smøylist. Ta det en alvorlig bådskap, så er det en alvorlig bådskap, og han sier sannlagan om tingene. Han sier, «Voi tekun skriftlærden farseieren hiklaren», ta var hiklarer, ta var ikke sanner. Det er tilferast skjegv og land for å gjøre en trosskifting, for å vinne øyn til tikkara trygg. Og ta han gjørde, ta det og gjørst han til ein som til dere sjálfur, gjera til han til tvøyfalt møyre, dobbelt så størst, helvetes baden, som det sjálfur Han kallar tar for nokre helvetes baden, tar som tid framløya, vera bare til tvøyfalt større helvetes baden enn det sjálfur Hatt det som falslærarar framløya. Tar etterfylgjare å vera tvøyfalt større helvetes baden enn det sjálfur. Tøy at tar suttja ikke nekka satt, opplever ikke nekka satt, geng ikke ui sannan substans, og suttja bare klovnaskap. Og så vil alt bare gjørs til det torra spott, og så får en større parter ut og blir til bahai i stedet for det, og hinhelten for og stånar G-Strongs festival og Gødsande, og resten av dem blind og pinsen og fer inn her og spela under og blanda seg vidt. Hatt klovnaskapen, sa det kun. Voi tekun til blind og veløyarar. Blind og veløyarar, det var det som leser om Janne. Tja Jesaja, 8-trus. Det blind og veløyarane som ikke død og godja. Tar sånn og tar mo godja.
Sars du, det ein løyesvøyner som ikke en sannur hyre, ta flytjar han ta i ulveren kjemur. Men den sanne hyren som Jesus, hva stender han? Han legger ned sitt løy for seinar. Du en sannur hyre, så løy du og dorst vi seinar. Du er vittommen til det sørsta, og du flytjar ikke ta i okkur rævlig oppi heilig ting og nøy, lemmen og helst slipper man meg vekk. Jeg sier meg ur, jeg fer fra som pastor, du, tunns meir. Nå blir det forringt. Så for Satan og for purra konna tjadar, så høytter hun ved å fære fra der, og så, nei, det kan ikke, så dvarst. I stedet for du en sannur herrans tjenare, så gonger du tjokken tjukt og tunt, av ansak vet. Det som skal kosta der løyve. Sløyger var du alle apostlaner, tar var som sin herre. Og i fyrst og i frumkirkene, Polycarp og ærer, sanner, tar li og marturdeian heldre enn at avnokta Jesu navn. Voi tekken til blinde veløyere som sier hver som helst du skal sverja vid tempelet til åndsje. Men hver som helst du skal sverja vid godteltempelsins, han en skuldnære. Så har du gjort tempelet var åndsje. Tempelet var alt da. Men tar dreie av øtlen og brongla av alt, snæra av øtlen, så det er en annan tøtning. Tykker at darar og blindo, til hverst større godle, etla tempelet som halkar godle. Hvordan kunne tempelet halka godle? Hvis tempelet var Guds hus, og da var det Guds nærværa bo inn i det aller høylæsta. Og godle her som var her, til seg godle og ødlun, ødlun røyen og alt godle som var her, det var halka av Guds nærværa. Og halka av tempelen, til god bo i tempelen. Men det sa det slett ikke. Det vanvird tempelet. Og hver som helst du skal sverja vid altare til åndsje, men hver som helst du sverja vid gavene som i pjatøy, han sikker. Det kan være darar og blindo, til hverst større gavene eller altare som halkar gavene. Vi har ikke altar nu. Det finnes ikke altar og gjør som et altar gods nu. Ikke åt. Det er åt altar til altar i himmelen, som Jesus uttalte sutt laua. Alt disse kvite kassan i hverjar kyrkju i fargen kunne være sparskar sundur saman og brenter. At det løvder fra gamla testamentlige tøy, egentlig at det løvder fra katolskar tøy og katolska kyrkjan. Hon vilde endurrøysa gamla testamentlige formella sakramentalistiska tilbyan og hava en prestastat, du måtte hava alt der her. Men katolska kyrkjan er ikke annet enn et Baals tempel. Og lutherske kyrkjene som lujtjast henne, burde bare sparska det til helvetes. Jeg sier alt der en tjadekon. God hever han ikke alt der gjør. Ikke åtta, det er nesten 8. Det var en liv i Arafjers. Det er faktisk æren til. Ta Jesus døg av krossen, ta var sørsta blåsoffer av gjør, som høy nekka gilte. Det eneste som skal offras til vit, vi skal offra akkurat likan som gode hørselig offer. Livande slaughteroffer. Romerbrev 12. Ja. Hvor så du skal sverja vi altare, svør vi til, og vi alt ting herra. Og hvor så skal sverja vi tempelet, svør vi til, og vi han som bor her oi. Det var det som han sier. Han som svør vi tempelet, han svør vi til, og vi han som bor her oi. Hvor er det? God feir. Han bor her ta. Men han flyttet ut igjen. Ta i Jesus sier av krossen til fullgjørst, ta skrattene i forhenget. Det var her inne god hei bo. God evig av tempelet da.
Og fra ta av nytta i öll tørra tilbyan og i tempelen åndsje. Det var klaunaskapur. Tog sier Jesus her i vers 38, så i tykkara hus verer etterlete tykkun øye. Tykkara hus, og i ara fjers var det fyllasumtur. Hver støyner ble skratter av en øron, til at alt godlig i tempelen smelta i, til romverene sette eld av det, og så vil de vinne alt godlig, til brette der kvann støyn av øron, for det skav alt godlig, og tekka det til rom. Det var etterlatt i jøden øye. Og han sier tykkare hus, ikke Guds hus, til God hei ivergivet. Eller ikke anki om heila bygder i førjen hava vukt kyrkjer og vukt skolar og vukt ditten og datten. Det er anki vukt som det var vukt. Hvis det ikke er personlig frelst, så er anki heilagt. Først tid, eller nekka hus. Vers 23. Vai tikkun skriftlærden og farisearen, hikklærden, til at ikke alt er tutsjund og mynto og dild og kumman, og hava utelett i henne tyngre målsevner lauarinnar, daum, miskun og tryggf. Hesi åtte tid at hava gjørst, og ikkje er lett hinn etter avgjørt. Det sørst du og i enda tog møynihøyten til at det gjør så rævlig på seg tutsjent. Vi tar sleter øysene, Du kunne bruka korset. Og så først du fram til forbønn, og du vil ta hjelp, og så spyr jeg deg, leter du tutsjent? Nei, så skilta god der ikke. For han slett ikke hjelpa der. For du blir lett okkom tutsjent her point. Til halde meg bare lengt vekk fra alle dikra klonaskapet. Jesus ber okkur leggja dent av døm, til å si døms rett, at døma rett, miskun og tryggf. Jesus skulle det ha gjørst, og ikke lett hit hinn etter avgjørd, til å si, ok, lett det tutsjen hvis det vilja til. Men i Nye Testamentet det annars til, God elskar gleden djevare. Lett øynkvann djeva som han setter fyr i hjertasunnen. Ja. Tekkara blind og veløyarar, som søyla etter en mutjabita og gløy på en kamele. Søyla etter en mutjabita. Det er så småmona samer, smalir vi allen øron, og spela som at det har alt rett vi har legget dent og pikkelutte ting. Men så gløyper det en kamele, det vil si, det som det egentlig burde teacher er, som er et størst problem, en kameler i muntlig mutjabita. Tar for etter mutjabitan, snakka om en mutjabitan, du veist. Og søyla etter honom, gjør det nekk på seg å få terratt, pikkelutte ting, du veist, men det er veldig tingene låt der færre. Du er ikke sutja til, og du har gløpt der større tingene, og søyla til lytle tingene vekk. Du skildrer det her. Det er at gjøre nekk på seg, tar man periferi tingene, og i stedet for at sutja og tekka seg av de viktigere tingene. Det gjør det ikke. Hva tekur skriftlærden og fariseieren, hikklærden, til at tidgjera røyna, utsøyna av byggaren og fætnen, men innan og er det full av peninganorsklu og avhegve. Det gjør du alt røynt utan, for det skal sutja røynt ut i manneeion, men innan og hemmeligt, atanfor kulissene, kan vi sija, var det fullt av peninganorsklu og avhegve. Det var ikke røyligt, ikke røynt, ikke rettvust. Tun blinde fariseiere, røynsa fyrst det som er innan i byggaren og fætnen,
at utseen av tøymen må være røyn øysene. Røyn ser det som innan. Det egentlig hjärsta. Så vil utseen øysene røyn. Ja, jeg vil fortsette vi retningarbeidene. Så at det som sier at man ikke skal kalla folk for helvetesbøten. Sitt her ved Jesus. Ta gjør det han. Matteus 23. Det som sier at man ikke skal kalla nekran for satans baden. Sitt her ved Paulus, som var fotler av heilig andan til han sier det. Enta. Og det som sier at man ikke skal hoa nekran. Sitt her ved Elia profet. Fyrra kongabøk 8. Goda røyndin av Karmel. Fra vers 25 til dømes. Og Elia sier vi profetar Baals, velge tikkun en ung tarv til tikkara sjåls, og tilrøye han fyrst, til jeg tidru mennesker, og kalli av navnet av godum tikkara, men seti ongan eld under. Og tar tauk ungtarven som var given tøymon, og tar tilrøyt og han, og kalla av navnet av Baal fra måttene, enn til middag, siande, og Baal høyrokkon. Men her var ongen rødd, eller nekar som sværa i, og tar lopo på altar som var gjørst. Og til bare av i middag, at Elia hoa i tøyr, og sier, Elijah mocked them, og sier, Jæli harst, til at han en godur, annarkort han talande, eller han eltande, eller han og en fer, eller vera må hans vevor, og må være vaktur, altså han håador, han gir grin på sjordom, håador, han håador. Vart her på sitt plås, ja, ta i menn standa fram og vidløya alt Israel, eller alt førjar, til helvetes. Så kan penhøyt og hampelhøyt være hampelhøyt, er skuit i det. Og tar raub, ja, det gjør jeg. Og tar raupa og harst og skaure seg sjálvar etter hottarlei søgnum i knøyvun og skurknøyvun, til blaue gosti ute på tøyr. Så bytter var der. Så du annakvart det til at du har tidsi vi Guds offertarve her blaue gosti ute på han, ta han blaue husstruktur og stundjen og jøgnum gataur. Så far du fri. Tun sint var lagt av han, etla til hvis du vreka til og neka vet religiøsur, så må alt genge ut i te. Og ta særst du i katolisismen. Tar geng og puska seg og liggja av naglun, akkurat som Luther gjør det og Arne ble frelstur. Ta gjerra katolika snillar enn, dommerhundar, satans bjölkar. Og kalla seg kyrkju Jesu Kristus, og øyna seg sånn kyrkjuna, når tar øyna og sanna kyrkja antikrists. Det er øyna seg det er øyna seg det kan jeg være. Katolika snillar. Og til bare å ta i middag over lien, at tar profetera og inntil tøyene av offringen av kvaldslater offringen. Du her var kvarsi rødt, eller nekkar sværa, eller nekkar som gav gator. Badnamisbrukande katolika snillar, skulle aldri skåre av. Og hongter. Og Elias sier vi alt folk kom nærat mer, og alt folk kom nærat honom, og han valgte altar herrans, som var brått nyer. Og Elia tog 12 støynar, samsverand vi tali og attergrunn Jakobssona, at hverjun herrans år kom, sigande, Israel skal navnet ut vera. Og vi støynen og bygde han et altar i navn i herrans, og han gjør det en void kring altaret, så støyra som vilde innhilde 2 måter sagi. Og han sette vien til rattes, og skær ungtarven og stykker, og leie han av vien og sier, fylle 4 tunner av vattnet, og hettle til av brenneslatoffere og av vien. Og han sier, gjer det til æreferina, og da gjør det til æreferina. Og han sier, gjer det til 3 ferina, og da gjør det til 3 ferina. Og vattnet rann rundt om altaret, og han fyllte vøyden øysene ved vattnet.
Og det var av I tøyene av offringen av kveldslåterofferen, at Elia profeter kom nær og sier, Herre god Abrahams, og Isaks, og Israels, let det være kunnot henda det, at du god i Israel, og at jeg tjenere tøyen, og at jeg har gjort ødleste ting etter året tøyen. Høyr meg, og Herre, høyr meg at dette folk må vite, at du Herren god, og at du hevurst vent hjertet tørra atter. Ta fell eldur Herrans, og opptar det brenneslåteroffere, og vien og støynene og duste, og sløkte opp vattnet som I vøytene. Jeg leser altså ur førske King James. Hun rødt. Det Guds ord vi leser. Og du skiler første år, men du bare spottar. Du fotler av Guds spottan, du klotte. Og ta I alt følge så at jeg fotler deg og anlitt søgne, og de søtte, Herren, han god. Herren, han god. Måtte ta henten I Guds sande, og Jesu navn. Alt li skjerflat her, og tilby Herren. Og alt skulle vi buksbrøkene, heine lutsan mest, skjerflatter. Og Elia sier vi til, tætje profetar Baals, let ikke øyna tøymen komast undan, og der tåg og tøyr, og Elia førde tøyr man til årløsjen Kishon, omkylta, og vau tøyr her, takk og lov. Halleluja. Det underfullt I dette. Underfullt. Han hoa I dørja. Gjør lyd I dem, visste hva for Satans skommer til våro. Jeg ser lutherske prestaner og alt dette bras her. Ja. Gjør vel vend og komme til sanna trygg, og fylla seg kvite kassana runter, og bare ha en einfaldan talarstål, og tala ratt fra Guds åre, førske King James, og blekk alt annet til helvedes. Dale Victor, Bibelen vittoi, og Jesu navn, amen. Så det her. Det forbanna. Hva sier Guds ord om det? Guds ord, hva sier det om det? Hva sier Gud om det? 17. Peter 2:14. Det om det som fer av vennen og for å fylke Balams vei. Ja. 17. Peter 2. 13. Og tar skulle mottaka euratvusus endurgjald, som tar som telja til njøting, at euridjast av deginum, bletter tar og luiter, volkande seg sjálvum vi tar egnu vittløyngun, tar volka seg uisun egnu vittløyngun, volka seg, bredja seg, og dosa seg ui tui, medan tar vorslast vid tikkun, tar okra mittlenes I bjølganer her. Tar kom inn I kyrkjen her, og inn I møgnjøten her. Hevan de ei og fotla av hårdøme, og som kunne ikkje halde opp het fra sint. Tar av ei og fotla av hårdøme, og klarer ikkje at leggja sint av. Tølande av støv var saler, tar tøla av støv var saler. Og et hjärsta tar det var vant vi hevesjukken gjerun, bølbyen bøden. Her sier King James, cursed children. Her kunde stegi forbanna I bøden. Cursed, to curse, til forbanna, til at forbanna. Her kunde stegi forbanna I bøden. Apropos at jeg har kallet omkring forbanna igjen, og forbanna helvedesbaden, og ditten datten. Ja, helvedesbaden, det sier Jesus. Satans baden, det sier Paulus. Forbanna I bøden, det sier Guds ord,
Det sier bætur her. Så at så bibelskur som det kan være. Om det damer det eller oi, det damer det slett ikke, det vet du. Det bara et problem. Som hava evergivet hin ratta vegin. Evergivet, det vil si at det hava ginntjånen øynafyr. Men nu er det farne lengt vekk. Og det farner av loj. Paulus skriver Petrus skriver til Nya Testamentet. Det er farner av loj. Fylgjande vegi Balams, Bosors, sonar, som elskar i eurathusis løn. Han elskar i eurathusis løn. Han profeterar i fyrir pengar. Og fikk bara bo om hva han skulle profetera og gjør det akvart hva som skulle til, bare han fikk pengar at fyrir, eurathusis løn. Så at det finnes folk som okra middelen, som fylgjer hessen venen her, og det bølbi en bødd. Cursed children. Det det som Guds ord sier om deg, og det det som jeg har kallat deg, og det det som det Jeg har ikke kallat deg til, jeg har sagt at de til. Avvis. Og ja, du vet hva det Gjør så vel. Da jeg husker om reformatørene, Luther, Tyndale, John Knox, selja tør. Luther selja, hvordan han var, og John Knox. Tyndale var så forfyltur, han måtte kregva seg. Du vet man sludde om han skriva i okkurs til sånn. Han tøyde for det meste. Men så som Luther var, så som John Knox var, ravur. Og Luther også ravur og bønt fram. Og ja, bare øynkaus til frametter. Det damer mer. Det damer mer, tar her vi mer for i eia, tar her vi hengande oppi av veggen her, og hugsi der, her der mer for i eia. Ja. Det første som vi leser i Jesaja 6:12, hans vaktar menn blindir, tar atler avvitande. Så fortsetter jeg å lese her i kapittel 6, Jesaja. Hin rattvise fest, og andre mævur legger til av hjärsta. Og miskunnar fotler menn tykner bort. Ongen omhugsande at hin rattvise tykner bort fra de ønda som komma skal. Han skal innfæra inn i fri. Hin rattvise skal innfæra inn i fri. Tar skulle kvøyla av levun søgnon, kvør og øyn gengande ui søgne røylig semme. Tar rattvise, tar skulle genge ui søgne røylig semme. Kvøyla av levun søgnon. Tar det var fri. Vi det var fri. Så sier han vågjere, men narskist hiar tid sinir tja galdra kvinnene. Tid sinir tja gandakonnene. Galdra kvinnene, sa jeg tja hårkattlenen og skøtjene. Hva for folket her? Det det som hårast mot i herranen. Hårast vi heimenen, hårast vi gøtesande, hårast vi yoga, hårast vi ram. Vi ram. Vi økumeniske kyrkjene. Eller økumeniske rørslene. Og vi møter hverjun stuttlaga til tikkun, sier han vågjere. Han er avvarspa til patsi her. Vi møter hverjun stuttlaga til tikkun, og vi møter hverjun gjerra til vågjan munn, til å si spotta, og ratta ut tunguna, til å si golva. Det tid ikke misbrottsbøten, og et falsimis sa, det deg. Men hver spotta teg? Det rattvusum.
De tåla ikkje og rattvises sannløgs år. De tåla de ikkje. Uppflammande til kun sjálvar vi avgoden under kvarjun grønn træi. Heter avgods patje. Bænande bøtnen og dølen under klivun klettana. Midlun hinna gløtt og støyna streimsins skamtur tøyn. Tøyr lutur tøyn. En til torra hever du helt eit drikkoffer til avgodanar. Du hever offra eit matoffer. Skuldi tidsi vi uggan i hesson? Herren hever ikke fragt ut ui. En øynun loftion og høvun fjallet, oppjå øynun loftion og høvun fjallet hever du sett unna sång. En heir først to nian at offra slaughteroffer. Til Baal. At han fyrir horanar øysni og dorastavnar hever du sett opp til enderminne. At han fyrir horanar og dorastavnar. Og i tempelen, hadde det som Jack fyrir seg i tempelen i Jerusalem, tøydar tilbø og avgodar i tempelen, mala og myndir av avgoden oppa vegginar og sånaka. Men hemmeligane. Til det som gong fyrir seg nekun kyrkjun til døms Ísland, jeg vet det. At det var sånne sjálfhjálpar klubbar som møtast i kyrkjun, møtast i tjallaren i kyrkjun, og prestane standa fyrir seg ned. Og hva gjør det? Jo, de sitter i ring, og halva vegna meditera. Det ikke vi Jesus å gjøre, men det kallar det bøn, men det egentlig yoga. Hatta gong fyrir seg i kyrkjun rundt om bakken, og du har rødder om at det i fargen, at jeg vil hava det her, og så måste han hava det langt tid til å møtes her. Hadde hinduisma, hadde spiritisma, hadde fænanskapur. Så at du har vært avdekka til sjálva fyrir øynun ørun enn mer, så er hun øydis fyrir å være herrans, men hun har vært avdekka seg lett seg ur fyrir øynun ørun enn herranum. Så hun har vært for, så hun er en hårra. Og færen oppui kvær oppi sånnkina. Du har vært vaksi sångtøyna, gjørst hana større, kvui. Du elskar gjerst sångtøyra her du såst hana. Sångtøyna tjåsen elskar hun, og fyrir oppui hana, og så hun gjørst hana ekkum som større i òsne. Og du først til kongsins vi salvo, og økters tøyni engelser, og sender tøyna sendeboar lengt bostur, og man minkar til sjálva alt et helvete. Helvete stendur i en rattare bøybel. Det en rødt sånn bøybel ikkje ilt av at sia bare akkurat som det er. Tu erst mødd og i mykjeløyga veartuns. Du erst mødd og i mykjeløyga veartuns. Hon har en så myklan ve, hon skulder så nekv. Hon har røynt så nekv, og hon skulder hun røyna alt mulig anna øysene. Kalla seg kristna, kalla seg gods, men hårreist, vi ram. Tau sier du ikkje til røyntjen veum. Tu hever funnet loiv handar tuinar, tu varst tu hørm. Men tu varst tu ikkje hørm. Og for i kvarjon hever du vært radd etla øttast at du hever loie, og hever ikkje minst til moin, etla lagt til av hjärsta tutt. Hev ikkje hilde fri moinen holdt fra gamlen av, og tu øttast mi oi. God har ikkje sagt, han er hilde fri i sunnen, han er lært i hana. Og han øttast han ikkje. Det sier han her. Jeg vil kun gjøre tunne rattvise og tunne versk, til at jeg skulle ikke gagna til. Rattvise hei hun så onka. Det vil si at han vil avduga hennara tørv av rattvise. Egentlig.
Ta i du råpast, let hunnar flokkar bjargat her. Ta i du nei, råpa så at her som du vil hårast vi. Råpa så at her. Svika profetarna og pavan. Men vinduren skal bera tar allar bort. Vet du ta bara Herren etter. Fa fångt skal teka tar bort, men han som setter sitt alit av meg, skal ognast lande, og skal arva mot høylaja fjall. Vet du det er Salmur 15. Vet du det? Jo, det er han rettvise. Salmur 15. Herre, hvor skal dvelja i tabernakletøynen? Hvor slipper jeg bygge i Guds tabernakle? Hvor skal man bygge her? Til her bor god. Det vil si, og i plassen her som god er. Nå er dette akkurat tabernakel. Han bor her, og her kunne vi ta samfunnet inn i oi her. Vi Guds anta. Hvor skal dveljast i høyla i hedgetøynen? Så er så en heggur i et fjall. Han som gonger røyelige, og virkar rattvise, og talar sannløygan i sin hjärsta. Han som bekbøyder ikkje vid sin tungo, eller gjer ilt vid nasta søyn, eller teker opp på en brygslande mot nasta søyn. Og i hvers egen og en ringur personer vanvirdur. Og i hvers egen og en ringur personer vanvirdur. Han virer ikkje en eutespelian, syndarlian, ringan, sataniskan person. Når han vanvirdur i egen og en rattvusen. Men han høyrar tør som øttast herran. Her moner og her, sier du. Han som svør til sin egna skeia og brøyder ikkje. Han heldur sitt år. Han som setter ikkje ut sin pening til fælløyo, eller tekur endurgjaldi med hinn sækleisa. Han som hese ting gjer, skal aldri vera vikaur. Og hvor gjer han hese ting? Jo, tog han kjenner ratthus, han er ratthus gjørdur. Han ser herre som han fylgjer, som han elskar, han lærer han ratthuset. Han gonger, han ser ved. Han fylgjer Jesus. Og han vil gjøre og inna ratthuset. Han vet at det er det som han gjør til av Guds nåde vittrygg. Halleluja. Og tog er det ikke ringt. Slett ikke. Det er en naturlig frukt, varst du. Og en naturlig frukt. Så er det her vi at heta tar som heta Herren. Tåla det til. Salmer 139, vers 21. Hete ikkje tar og Herre som heta til. Og ikkje harmor iver tar som ryser opp i møtet her. Hete tar vi fullkomnon hetere. Rokne tar møynar futjindar. Hete tar vi fullkomnon hetere. Det som fullkommet til tar det rattvust. Ta manglar han ikke uta. Ta det ikke eurattvust. Ta det rattvust, og ta det høylt. Ta det høylagt. Ta det ratten av sin sjujo. Ta det fullkommet. Du kan ikke pilka det sundur, du kan ikke tale etui. Hete tar vi fullkomnen hetere. Tog jeg til rattvust. Rokne tar munar futjendar kvarjar, tar som heta Herren. Og tar som rys opp møt i hånden. Søtna kroin 9:2.
fra 8. Og Jehoshafat kongur av Juda vendi atter til hussuns og i frie til Jerusalem. Og Jehu Hananis sonur sutjar for ut av møte honom og sier til Jehoshafats kongs, skuldest du hjelpt hinnen av godelio, og elskat hår som heta Herran? Tog vrøye og pjat her frammefyre Herranon og ifra. Hesten her, Jehoshafat kongur, han elskat et hår som heta av Herran, og var gav ut hår, og stola i dem, eller sånn her. Og hjalte dem, skulder du hjalt hinnen av godelio, det kan man skjera. Man kan bæra, avværa og anminna, og poika av veien, og be deg vende om. Ikke ukka deg, eller leta deg føle så vel, av braja vei på til helvete. Som nekker godløsingar, og som de som heter Herran. Nå, elskar du deg nekka vet, så leter du deg føle seg ytla. Skulder du hjalt hinnen av godelio, og elskar hår som heter Herran, tog vrøye og pjat her framme for Herran og ifra. Herren sendt vrøye i vran fra sin ansikte. Fyrir etter her. Så det sier ikke alt. Det skulle vi ikke. Det kunne vi ikke. Det kunne vi ikke, nei. Det eneste vi har djeva tøymon til evangeliet. Og både, det så løsner at vi elskar i og hinnen elskar i. Guds kærløg helt ut, og jeg kan gjøre det, hvis man ikke møter Jesus. Men hver tog vi møter honom? Av Golgata. Jeg vet ikke møtte honom her av Golgata og vaskar hans blod, så har du ikke Jesus ut der. Og de som vreka Golgata, de får ikke Guds nøye, eller Guds tokka, eller Guds kærløg, eller nekka som helst. Til her finnes han. Her møter du honom. Du får ikke nekka en annan vei enn om Golgata kross, hvis du skal ha god å gjøre. Til her. Og vreka du nøyene, og vreka du året om Golgata, om Jesu blod, så det utanfor Guds kærlighet, så det et vrøyener baden, og et avlutningsens baden, og du savner der vrøye opp, og møte vrøyener deg. Ja. Vi kan finne det. Efesus 2, fra 8. Og tikkun hever han livande gjørst, som vår og deir og miskjer og syntun. Hver og i farnare tui, til jinko, sambart tujar hot i hesa heims, sambart prinsenun av kraft luftarinnar, tui anda som nu virkar, og i bøtnun avlutningsins. Han virkar og i bøtnun avlutningsins, ta høyra og vilje ikkje akta, vilje ikkje taka vi, ta hera seg, og ta ikkje møte trunne. Hverja midlun òsne vid atler høtt okkara levna og i farnum tøyun. Hverja midlun bøtn avlutningsins. Vi høtt okkara levna og i farnum tøyun, og i gyrndun kjøts okkara. Uppfyllande tråaner kjøtsins og hoans, og våru av natturo bøtn vrøyenar, enn ta som bøtn vrøyenar, the children of wrath. Efesus 5:6. Lät i ånga man vittløya tikkum vi fafongtun åren, tog for i hese tingene kjemmer vrøye gods, og på avlutningsbøtnene. Bøtn avlutningsins. Guds vrøye kommer i til.
det mest til at de ikke akte evangeliet. At de ikke vilja til tog jeg sier at oi hinnen elskar jeg Guds kærløyge. Du måste være oi Kristus for å være elskar av gode. Du kanst være elskar av gode, men så måste du være ut av Golgata og take imot i hans nøye tilbøy. Annars du et baden avlydensins, og et baden vrøyenar. Guds vrøye liv der du ikke frelstur. Kvoi, til Gud ser dina synd. Du er en syndare, og din synd hongar liv der. Men til okkon som har tidsi møte, her okkar synd langt dømt, og Jesus tog dømen fyrir hana. Halleluja. Johannes 3:36. Han og tror at sonen hever evigvarande liv, og han og tror ikke sine noen. Han og tror ikke sine noen skal ikke søgja liv, men Guds vrøye verur verande av honom. Hon her nu, og hon er verande av honom. Vers 18, Johannes 3:18. Han og tror og han vil ikke fordømtur, men han og tror ikke fordømtur langko. Jeg tror at han vil ikke tro av navn hins øyngittna, sonar Guds. Halleluja. Og Jesu navnet. Amen. Løyta etter øynene til, jeg fant det nå til Romerbrevnen 8. Vers 5. Vi kvarjon vi hava møttidje nøye og apostladøme, til lydnis med trunne, mittlun allra tjaua, fyrir navn hansara. Til lydnis med trunne, vi tar tidje nøye og apostladøme, til å si nøye, Guds heilige ande og kraft, og kall, og tjenest og apostladøme. Til lydnis med trunne, til å si tarluja trunna, og tar vil hava ærer og virka fyrir vi gledebåskapen å få andre at loja trunna, akta trunna. Mittlen atla tjauer, til å si å få atla tjauer at vende om. Fyrra Petur 4:16. Ty at tøyen kommen at dømur ma byrja vi husegods. Og om man fyrst byrja vi okkon, hva skal enden vera tja tøymon, som loja ikkje gledebåskap gods. Han byrja vi okkon, god døme fyrst okkon, til fyrir røns okkon, fyrir vi skulle få lot i hans høyla løyga. Tøy gjer han til, Hebreabrev 12. Og hva skal enden være til tøymen som loja ikkje gledebåskap gods? Det som ikkje akta, det som ikkje genge under det som god vil. Ja, ta vidt, ta vil helvete. Og vers 18, om hin rattvise treiuligane vil frelstur, hver skal hin av godelige og syndaren byrstast? Ta vidt, han fyrir helvete. Det er ikke noe som dreier, eller snærer, eller sjonglerer, eller noe som helst. Det sier det akkurat som Tog jeg Guds årsida, tog jeg til sannløgjen. Og til kærløgjen jeg sier det er sannløgjen. Det er vi stinkende hykkel og sjålselska, eller at det være vi har sagt sannløgjen. Ja, som ikke være en stinkende hyklare, ikke talingur om